President, jeg vil takke representant Ropstad for å ha tatt opp dette viktige temaet. På tross av eller i alle fall veldig mye, går veldig bra i Norge, så er det fortsatt alt for mange som står utenfor arbeidslivet. Og som representanten Ropstad pekte på, så er ikke dette tallet bare høyt, det er også økende. En økning fra 153 000 cirka til over 216 000 fra 2006 til 2010 i antall personer med nedsatt arbeidsevne, altså en økning på over 40% over bare 5 år, er alt for høyt, tross endrede betegnelser og omlegging av statistikk. For Høyre er det viktig å gi enkeltmenneskene sjansen til å utvikle seg selv og alle sine evner. Vi mener at det skal legges til rette for et samfunn med muligheter for alle, hvor alle har frihet til å leve selvstendige liv, og hvor alle som faller utenfor skal få en ny sjanse. Velferdsstaten kan ikke være alt for alle, men den skal være sterk for dem som har behov for hjelp. Det sosiale skillet i Norge, det går, vet vi, på om man er i arbeid eller ikke. Derfor mener vi at det overordnede målet i arbeid- og sosialpolitikken er å bidra til at alle mennesker kan få oppleve den tryggheten og den gleden det er å ha et inntektsgivende arbeid å gå til. Alt for mange mennesker i yrkesaktiv alder står i dag utenfor arbeidslivet. For Høyre er det helt grunnleggende at alle som kan jobbe, skal jobbe og få oppleve den friheten det er å være selvforsørgende. En viktig vei tilbake til arbeidslivet for mange er gjennom tiltaksplassene, men det er langt fra den eneste. Men samtidig så er det viktig at de som har størst behov for tiltaksplasser, de som trenger litt mer for å ha like mye, at de har tilgang på disse. Høyre foreslo i budsjettet en dreining av arbeidsmarkedstiltakene til de med størst hjelpebehov. Som et ledd i dette så ville vi blant annet opprette 3000 flere tiltaksplasser for funksjonshemmede. I tillegg vil vi bedre og forenkle rutiner for tilrettelegging og styrking av konkrete tiltak som gjør det lettere for funksjonshemmede å være i jobb. Det er arbeidsmarkedet og ikke å være i statlige tiltaksplasser som er målet for de aller fleste med redusert arbeidsevne. Derfor må vi senke terskelen for å komme inn i arbeidslivet. Vi må gjøre det lettere både å komme inn i arbeidslivet første gang og å komme tilbake i arbeidslivet etter at man av den ene eller den andre grunnen har vært utenfor i en periode. Det er et felles mål å styrke inkluderingen i arbeidslivet av personer i yrkesaktiv alder som har problemer med å få innpass i arbeidslivet eller er i ferd med å falle ut av det. Statsråden pekte på foreløpige tall som viste at ca. 60% av gruppen med nedsatt arbeidsevne vil ha behov for bistand. Navs rapport, som representanten Ropstad har lagt fram eller vist til, sier at svært mange, om lag 59% av dem med nedsatt arbeidsevne, er personer som kan anses å være nære arbeidsmarkedet, og der tidlig innsats vil ha stor effekt. For hvem disse rette tiltaket til den rette tiden vil være viktig, og for hvem lengre ventetid eller færre tiltak kan være skjebnesvangert. Høyre imøteser den av statsråden varslede debatten om den såkalte tiltaksindustrien, altså om nivå og mål, og absolutt at denne debatten skal rette seg mer mot innhold, skreddersøm og kvalitet. Det handler om det inkluderende samfunn, og det handler om en ny sjanse for veldig mange mennesker.